Det er ikke alle som har opplevd å ha en rev som venn. Det har Tinni og jeg. Snusen er en vill rødrev som nærmet seg Tinni da han var en ung valp i fjor. Og de to ble raskt venner. Snusen ble så fortrolig med oss menneskene til Tinni, men stakk fort av da andre hunder eller mennesker var i nærheten. På den måten fikk vi en helt spesiell mulighet til å følge han og bli kjent med hans behov og ønsker. I vinter ble Snusen voksen, og vi visste at han ville reise fra oss for å finne en annen rev å være sammen med og forhåpentligvis få revunge med. Så man kan leve like fritt og fint som Snusen gjorde. Men tiden vi har fått sammen med Snusen har ikke bare gitt Tinni og oss stor glede, den har også bidratt til å spre forståelse for revers behov. Film som vi har tatt av Snusen har blitt til NOAH-filmer i kampen for forbud mot pelsdyroppdrett. Og bildene har blitt i barnebok. Når vi forstår hvem revene og minkene virkelig er, skjønner vi hvor ille det er for dem å leve i bur. Tinni og Snusen lekte veldig godt sammen og forsto hverandres språk. Hunden og reven er nær beslektet og er fra naturens side ikke vanskelig for å kommunisere. Det er som de snakker samme språk, men har forskjellige dialekter. Snusen både logrer, piper, knurrer og freser slik som Tinni gjør. De inviterer hverandre til lek, de sa ifra, de slappet av og kommuniserte hele tiden. Snusen er utrolig flink til å klatre, så når de lekte og jaget hverandre, ville Snusen iblant hoppe opp på røtter, klatre på trestubber som Tinni ikke kom seg opp på. På bakken hentet han løp og tok 90 graders vendinger, slik at Tinni måtte løpe 20 meter før hun rakk å snu etter. Han var veldig selvstendig og bestemt akkurat når han ville gå sin vei. Ofte kunne han bli med oss helt opp på trappa og var der en stund, mens andre ganger stoppet han nede i veikrysset og tittet etter oss før han forsvant inn i skogen. Rever i bur får absolutt ikke utløp for sine behov. Helt siden jeg var liten har jeg vært sterkt imot pelsindustrien. Det er helt unødvendig å ta livet av et dyr for pynt og luksus. Og måten de holdes på er helt forferdelig. I Kina har de hunder i bur på pelsfarmene, og folk reagerer sterkt. Men energien og aktiviteten til en rev er høyere enn hos en normal hund. Så jeg tror til og med det er enda verre å ha en rev i bur. Både jeg og Tinni har selvfølgelig vært til stede for å protestere mot pelsdyroppdrett i NOAHs fakkeltog mot pels i flere år. Og det vil vi fortsette med helt til også politikerne forstår at rev og mink ikke hører hjemme i bur, men i skogen.